the very start, hands on each other. I couldn't stand to be far apart. Closer the better. Now we picking fights and slamming doors, magnifying all our flaws. And I wonder why, wonder what for. It's like we keep coming back for more. Oh, is it just our bodies? Are we both losing our minds? Is the only reason why you're holding me tonight, 'cause we're scared to be lonely? Do we need somebody? Are we both losing our minds? Is the only reason why you're holding me tonight, 'cause we're scared to be lonely? To be lonely, even when we know it's wrong, and somebody better for us so long. Tell me, how can we keep holding on, holding on tonight? 'Cause we're scared to be lonely. Kim. Hei, Kim. Det var så mye sårbarhet. Det var så mye ekthet. Det var så jævlig fint. Så, tusen takk. Tusen takk. Når det er sagt, så er jeg selvfølgelig utrolig glad for at du er med i The Voice. Og selvfølgelig skal komme snikende over på mitt lag, for jeg tror vi kan gjøre utrolig mye bra sammen. Så er det sagt. Jo, hør på meg. Du må aldri stole på en nordlending. Jeg prøver maten, så... Ja, skikkelig. Du viser for oss her at du har en enorm bredde, og det er så mye som vi kan gjøre sammen. Det er, jeg har lyst til å dra deg inn i en sånn mørk verden, hvor vi kan møte liksom, det akustiske, møter elektronika, og finne en sånn synkope som kan kle deg veldig godt, og hvor vi kan bruke hele registret ditt og virkelig utforske hvor i verden du skal, altså i den musikalske verden. Jeg har ekstremt lyst til å jobbe med deg. It's a emergency. Men jeg tenker at det som du har da, jeg har ikke lyst til å forandre så veldig mye på det. Det jeg har lyst til at den egenarten du har, det som gjør det til det, det er veldig viktig at man bevarer det, spesielt i en sånn her konkurranse. Men vi vil det samme, egentlig. Men vi vil det på to forskjellige... Nei, han vil ta deg inn i sånn elektronika-verden. Nei. Jeg vil dyrke akkurat det samme. Jeg vil dyrke sårheten hans. Men vi ser det på to forskjellige måter. Der er jeg helt enig bra, Martin. Og det handler bare om, skal du spille den safe og gå med Lene, eller skal du prøve å utfordre deg selv og gå med meg?